Hei, da tenkte jeg skulle fortelle en historie fra den norske folkeeventyra til Nattbjørnsen og Mo, som heter Skrine med Rari. Det var en gang en liten gutt som gikk ut og spaserte ut på landeveien. Når den hadde gått en stund, så så den en fin, brun, liten trekiste midt på veien. Han lurte på hva som var i den kista. Den var låst. Gikk ikke an å få den opp. Han prøvde den. Lirka dro. Men det gikk ikke opp. Tenkte han, ja ja. Gå litt videre da. Så gikk ned et lite stykke til. Der, på bakken. Hørte en sånn fin gullnøkkel. Den var veldig fin. Så tok hun opp den lille nøkkelen. Fanget sin stein og satt den ned. Så lurte hun på. Det var rart om den nøkkelen hadde passet inn i skrinet. Prøvde den da. Satt nøkkelen inn i nøkkelhullet på kista. Og så et klikk når den vrev nøkkelen. Så tok hun da. Løftet opp hansla. Tok hun og løftet skrinet. Sakte opp. Vet hva slår opp i taskerinet? Jo. Det var en kalverompe. Og hadde den en kalverompe over lenger, så hadde den historie over lenger. Ha en fin dag.